Janaflaten næringspark er et helt nytt prosjekt på en sentral tomt i Bergen Vest, 10 minutter fra Bergen sentrum og 15 minutter fra Bergen lufthavn. Her fører Midgard-gruppen opp totalt 15 000 kvadratmeter næringsbygg innenfor forretning, produksjon, lager og tilhørende kontorer. HTB startet prosjektet med Janaflaten næringspark i mai 2022 og overleverte ferdig bygg 10 måneder senere. Janaflaten næringspark får blant annet Møller, Biltema, Mobile Drottningsvik og Sande Auto Vest som naboer. Vi har signert kontrakt med Midgard-gruppen om å bygge 15 000 kvadratmeter på Janaflaten, fordelt på 4 bygg. Først måtte vi rive eksisterende bygg og planere opp hele tomten før vi kunne starte med å bygge de 4 byggene. Ja, vi begynte å montere fundament og ringmur i juni. Vi begynte med stålkonstruksjonene til de 4 byggene i oktober. Og vi overleverte hele prosjektet til Midgard-gruppen i løpet av mars 2023. Og alt gikk egentlig etter en veldig stram plan som lagde. Både i Norge og i EU stilles det stadig strengere krav til energiløsninger og redusert strømforbruk. Solceller bidrar til lavere strømkostnader, og det bidrar til det grønne skiftet. På 3 av byggene så er det montert solceller på hele taket, og der har byggene besparelse på 550 000 kWh per år. Sotrasambandet er et planlagt veiprosjekt fra Sotra til Bergen Vest, og HTB er avhengig av å komme i gang før oppstarten av dette omfattende veiprosjektet. Her har jo Vegvesenet er jo i gang med den Sotrasambandet. Og når vi søkte dette her, så fikk vi beskjed om at på grunn av Sotrasambandet, at vi måtte være ferdig med ferdigtest før 1. april, for i hele tatt få godkjenning. Og da måtte vi være ferdig alt utenomhus, og fasaden på alle bygg. Og når vi fikk den godkjenningen, så var det egentlig å gi gass. For da hadde vi egentlig svaret. For enten så var det å få ferdig for 1. april dette året, eller så måtte vi vente til Sotrasambandet var ferdig. Og det er altså 10 år til, 9 år til. Velkommen til Janaflaten Næringspark.